Museumsbygningene består av de gamle Ilseng og Kløfta stasjoner på hovedbanen, Norges første jernbane som ble åpnet for trafikk i 1854. Et gammelt signalapparat. En sindrig bomanordning som kan stenge både for linjen og veien. Skinnegangen med sporveksler slik den var på stasjonen første tid, med langsviller under hver skinnestreng. En gammel tegning som viser jernbanearbeidets høytidelige påbegynnelse og trillebørn som ble brukt ved samme høve. Lokomotiv nummer 1. Vestund stasjon. Forskjellige tekniske apparater for telegraf, telefon og signalanlegg. Modell av gammel telefon hvor mikrofonen var en plate på apparatet. De første telegrafapparater som ble brukt ved jernbanen, de såkalte nåleapparater. En bustikke som ble kastet ut fra togene på stasjonen. Lokomotivet Alf som gikk på hovedbanen så lenge det var smalsporet til Hamar. Førsteklassekupéene var trukket enten med silke eller lær. De første ivrige skøyteløpere begynte treningen på Tryvann. Ennå er ikke riktig kommet fart i det, men lenge varer det ikke før Oslo-befolkningen for alvor setter skøytene på bena. Man har hittil ikke vært riktig sikker på at vinteren for alvor har satt inn. Et av de første ledd i nyordningen innen det norske politi er opprettelsen av ordenspolitiets nye skoleavdeling i Kongsvinger. Første kurset, som begynte den 1. juli, er nå ferdig, og guttene har fått en allsidig militær utdannelse som er meget påkrevet for en førsteklasses politimann. Det er i disse månedene drevet et meget hardt og allsidig program. Ved skolen skal man nå fortsette lignende kurser, og om ikke lang tid skal vi få et politikorps som vi kan være stolte av. En rekke større bedrifter har begynt å servere sine funksjonærer og arbeidere varmrett i den vanlige spisepause. AS Norsk Elektrisk og Brønnboveri er gått i gang med matservering til omkring 700 funksjonærer og arbeidere. I en av bedriftens mange bygninger er det innrettet et praktisk kjøkken med svære kokekar. Når spisepausen kommer, innfinner mathenterne seg for å bringe den rykende varme mat til hver sin avdeling, hvor spisingen foregår i mindre spisesaler. Vi minner igjen om julegavene til våre legionærer. Det må være en æresak for hver nordmann å gjøre alt for at deres julaften blir så festlig som mulig, og minne dem om fedrelandet, og også vise dem at deres landsmenn tenker på dem i takknemlighet for deres innsats. Pakkene kan inneholde alt vi tror guttene vil sette pris på, og bør ha en rimelig størrelse uten at det direkte settes noen grenser for vekt og omfang. Minister for justisvesenet Risnes er utnevnt til president for Norges landsrepresentasjon i det internasjonale rettskammer i Berlin og til medlem av rettskammerets store råd.
var i sin tid gruvearbeider og syslet bare i ledige stunder med å skjære ut i tre. Men så kom arbeidsløsheten ved at Rørosverket mer og mer innstilt driften, og Bukkvold var en av de familieforsørgere som ramtes av denne. Han har smykket ikke så få offentlige bygninger i vårt land. De fleste av bildene gjengir motiver fra bergstaden Røros, men han har også skåret en masse bilder med motiver fra andre steder. Det kan være delte meninger om Bukkvold er i ferd med å øve en kunstnerisk innsats, men meningene kan ikke være delte om at hans yrke kommer til å få stor kulturhistorisk verdi. Det er et imponerende ingeniørarbeide som foregår ved Svinesund i Østfold. Avstanden mellom Norge og Sverige er på dette sted ikke over 50 meter, og forbindelsen har tidligere foregått med ferje. Broen er støpt i betong med jernskjelett og består av 8 spenn, 2 på norsk og 6 på svensk side. Hovedspennet er 50 meter bredt og raker 60 meter over vannflaten. Veibanen blir om lag 420 meter med en bredde på 9,5 meter. Svinesundbroen blir sikkert en stor turistattraksjon der den ligger i vakre omgivelser. Som utsiktspunkt har den også de beste betingelser.